Jeg legger hodet inntil åpningen i veggen, og jeg kjenner en vind. En vind fra havet. Det lukter sjø. Nå lukter det fjelluft. Der kom et lett kyss av sol som traff kinnet mitt, lynkjapt. I samme øyeblikk løftes bena mine fra bakken. Jeg svever inn i en mørk sky, gjennom en regnskur. Og mens vannet pisker i ansiktet mitt, føler jeg meg lykkelig. Lykkelig, redd, forvirret. Alt på en gang. Tonen jeg hørte fra hullet omringer meg. Jeg faller i bakken.